Mitt navn Kenneth Skjesvold Hermansen. Jeg 31 år og bor i Vågå i Gudbrandsdalen. Jeg den litt avslappet sporty typen. Liker meg veldig godt i fjellet når det vær til det, og også i sofaen. Når jeg ikke jobber, så spiller jeg gitar og synger så ofte jeg kan. Og spiller ishockey opp til flere ganger i uka. Ved å være på øya her, så håper jeg å møte den rette, den store kjærligheten. Det føler jeg er klar for det. Jeg med på dette fordi jeg synes det viktig å ha fokus på tabuer rundt nakenhet. Når man møtes naken første gang, så får man et veldig ekte førsteinntrykk av hverandre. Det ingenting som hindrer ditt eget kroppsspråk i å si hvem du er. Og det tror jeg bra, da. We'll be right back.